Nå er du flink. Nå har jeg fått det meste til å virke. Ok, det vi skal se på i dag, det er prisjustering. Og ideen er, som det står her, at prisene endrer seg over tid, så pengene blir mindre verd. Vi har en generell prisstigning. Sentralbanken i hele verden forsøker å holde den på 2-3%. Normal prisstigning. Grunnen til at de vil ha en prisstigning, det snakket vi om, det ene er at i dårlige tider så kan de gi oss lavere lønninger uten at vi får mindre utbetaling av den grunn. Men pengene er mindre verd, så vi får mindre kjøpekraft, men det lurer de folk med. Det andre er at det stimulerer til en viss kjøp og litt dynamikk i økonomien, det å ha en viss inflasjon. Det lønner seg ikke så veldig mye å spare, det lønner seg egentlig å bruke pengene, og det vil de veldig gjerne at folk skal gjøre. Så derfor lager de prisindekser, som de har en knippe varer, som selvfølgelig ikke er lett å finne, fordi at noen varer faller jo dramatisk i pris. Hvis du lar en pris på en sykkel inngå i den indeksen, så ville priser på sykler være ganske høye, sant, i alle år, helt frem til rundt omkring 1980-1990, når disse kinasykler kom på markedet, og så faller prisene på sykler. Men de bruker sånne ting som nødvendige artikler, brød, melk, kjøtt og så videre, strøm, bensin, ting vi trenger, ting vi må kjøpe uansett. Og så er de litt forsiktige med industriprodukter, for der kan prisene endre seg dramatisk, sånn som vi snakket med PC. Ok, de lager indekser, og de ser sånn ut. Dette er den vi fant fra, tror det var Norges Bank, som da har en indeks der 1998 er 100. Og hva betyr det? Det betyr at 1998-prisene, de er de som er utgangspunkt for en tabell. Vi ser at i 2013 har vi en indeks på 132,4, som betyr at 100 kroner 1998 er det samme som 132 her. Altså, for de 100 kronene, så kunne du kjøpe brød, melk, strøm og bensin i akkurat samme mengde som du betalte 132 kroner og 40 øre for i 2013. Og så i 1987, så fikk du det samme for 72 kroner og 10 øre. Så det vi skal lage da, et program som justerer priser fra et år til et annet år. Og da er formelen justert pris er oppgitt pris ganger indeks for det år du skal til, delt på indeks for det år du skal fra. Og så det vi så på sist er at når du lager sånn formel, her er det liksom indekser, det er litt komplisert, så er ikke du sikker på om det er riktig. Så kan du gjøre noen enkle tester. Ok, la oss si at vi sier regn om 100 kroner fra 1998 til 1998. Da får du 100 delt på 100 er 1, da får du samme pris som du startet med 100 kroner. Hurra, det stemmer. Det var riktig for 1998. En riktig hvis vi går fra 1998 til 2013. Ja, da er indeksen 132 her for 2013. Indeksen var 100 her. Vi tar 100 kroner ganger med 1,32 og får 132. Hurra, det virker det også den veien. Virker det fra 1998? Nei, skal vi se. Vi går fra... Yes, vi går fra 1998 til 1990. 100 kroner. Indeksen på 1998 er, vi skal til 1990, den var 82. Delt på 100, får vi 82 kroner. Så det stemmer også den veien. Hvis dere lurer på om dette er riktig, også når vi går... Ingen svamp. På en til. Dumme maskin. Jeg vil ha en til. Jeg tar en pause med den hver gang.
La oss si vi skal gå fra 1990, indeks 82, til 2013, indeks 132. Vel, fra 1990 til 1998, da formelen vår, en pris vi starter med, ganger indeks til år, den 100, delt på 82 fra. Men så skal vi helt til 2013, og da tar vi den der. Da har vi pris 1998, ganget med 132 delt på 100. Sånn, da tar vi det fra 1998 og flytter prisen videre til 2013. Og da ser vi at disse 100 forsvinner her, og da får vi 132 og på 82. Er det en timeout eller noe sånt? Nei, jeg har med PC-en min, så i verste fall. Hvor lang tid tok det? 10 minutter. 5-6 minutter. Nei, jeg synes det var at det var en timeout. Jeg bare forsøker det. Jeg vet ikke om jeg bare går tilbake til den der laptopen min. Men det her var veldig greit. Jeg fikk en virtuell maskin da. Fryktelig rart at den ikke tar imot, og at den bare logger meg ut av meg. Vi forsøker. Hvis det skjer en til, så går vi over til laptopen. Det var formelen. Så vi ser at formelen stemmer også om vi går fra 1990 til 2013. Da skal vi altså ha indeksen på 2013 over, på økstreken 132, og dele på indeksen på 1990. Ok, så nå har vi laget en formel. Har vi enten laget ut fra de eksemplene her, det må være en divisjon, fordi at det skal bli 1 hvis 1998, og så har vi justert litt, og så tror vi den her riktig, og vi har en del testresultater som sier den riktig. Men så vet vi at vi har den endelige testen til slutt. Etter vi har laget programmet, så tester vi vårt program mot et av de programmene som vi finner på nett. Og så får vi da samme verdier forhåpentligvis, og det er alt greit. Ok, da skal vi se på programmet vårt. Det er uhyre komplisert. Pris 1000 kroner i 1990. Det var indeksen 83, justert til år 2013, 1581, det ser ut til å stemme. Hvis vi tok fra 1990 til 1990, samme beløp. Hvis vi går fra 2013 til 1990, får vi et mindre beløp, så det stemmer. Så da kan vi se på programmet vårt, Design View. Klikker på knappen. Vi vet at det er on click event. Se på proseduren. Og her er den utrolig kompliserte programmet. Det er her. Inngående pris, ganger til indeksen, delt på forindeksen, er tekstprisjustert. De verdiene her plukker jeg fra komboboksene. Nå har vi laget et ganske avansert program. Det står av en eneste linje. Skal vi se på hva vi har gjort her? Det var prisen. Den heter tekstpris. Her er
fra indeks. Og da gjorde jeg noe da lurt. Jeg valgte, vi ser vi kan gå og gjøre den litt større. Her har vi satt opp den der, at vi skal velge å og indeks fra, og så har vi ikke mulighet til å scrolle det så lett her, fra prisindeks. Så vi velger to verdier, å og indeks. Og så sier jeg her at bone column er den andre. Så på formatet så sier jeg at det er to felt. Det første skal være så langt, det andre skal være så langt. Hvis jeg ikke ville vise indeksen, kunne jeg skrive 0 cm her. Men det kan være greit å vise indeksen du klikker på. Men dette er kluet. Etter at jeg har valgt i den komboboksen, så er det indeksen som skal ligge som verdi, ikke årstallet. Det var lurt. For det er indeksen jeg trenger. Jeg trenger ikke årstallet. Derfor har jeg sagt at bone column er den andre kolonnen, og den første kolonnen er å, og den andre kolonnen er indeksen. Så når vi har gjort det her, så ligger verdien av indeksen i komboboksen. Det er ikke alltid du kan gjøre det så enkelt. Det hender at du også trenger å vite å. Så kanskje du skal lage en flott ledetekst, prisomregning fra å til å. Det du må gjøre da, er at du for eksempel må ha å som verdi, og så må du bruke å for å slå opp på nytt igjen inni programmet med en sånn datasett, slå opp og finne prisen. Men akkurat her, så glemmer jeg året, husker indeksen, og så kan jeg jobbe videre med det. Så kombobokser er viktige ting. Det sparer oss for utrolig mye arbeid. Med noen tastetrykk så får du akkurat det du vil ha. Er det noen spørsmål til her? Hva sa du? Du har jo linket en tabell utenfor deg jeg satt den. Prisindeksen, ja. Hva er det du har fylt inn der? Har du fylt inn formler, eller har du bare fylt inn tallene til priserne? Altså tabellen, den har jeg bare hentet rett fra Norges Bank. Den ser litt annerledes ut. Den ser sånn ut. Men det står average her. Så jeg bare klipper inn. Jeg bare gjør sånn. Trykker Ctrl C. Lager en tabell i Access som har feltet og indeks. Og så paster det inn. Men vi kan gjøre det slik at det ikke... Da går vi på Create, det er det dere har forklart meg en gang i tiden. Table Design. Vi lager å. Det er datatype... Number, og så lager vi index, som er datatype number, men det er hvor er den blitt av her da? Hvor får jeg lov å si, jeg skal si at number er en jeg skal si dobbelt. Kanskje det hjelper meg. Hvorfor kommer jeg ikke for den frem her da? Jeg ser på format da. Den er den. Decimal places. Feil view. Jeg har feil view, ja. Det er et eller annet sånt. Jeg må bytte flere andre viewen. Ja. Jeg skal bare design view, jeg. Nei, nå er jeg rotet.
description. Åh, ja, vent litt. Det er et annet view her da. Og vet du hva det er? Det her er kanskje med Access 2010 og ikke 2007 eller noe sånt. Kan det være det? Nei, den skal jo komme under her da. Shit, men vi fikk det i hvert fall laget det. Spør noen primary key. Nei, sier jeg. Yes. Da har vi laget den. Så klikker jeg der. Ok. Vent litt. Det er jo ikke alt der halvdelen på det. Ja, skal vi se, vent litt, skal vi se. Nei, nå skal han holde på med det der i all evighet. Sånn er det hele tiden vi programmerer. Jeg gidder ikke gjøre det. Skal vi se. Hva var det? Du fikk meg en måned. Ja. Vent litt, vent litt, vent litt. La meg få lov til. Lukk den. Close. Vi begynner der. Ja, så hadde ikke vi average for 2013 heller da. Men det kan vi skrive inn. Jeg husker at det var 0,4. Ok, da gjør vi en gang til. Dere har helt rett. Det jeg gjorde var at jeg tok med måned og... Det har vært måned inn i alle rubrikkene. Ja, se her. Det her er ikke det typiske Excel. Hvorfor står det 32 der 29. mars der? Det er jo fra 29,6. Ja, og da tror han at det er en dato. Og det er jo fullstendig galskap. Det her skulle jo tro, det her databehandling fra 50-tallet. Så vi må gjøre sånn. Så må vi gå på data. Nei, vi går på... Skal vi se. Den. Ja, med format cells. Nå har vi med den første da, så går sikkert til og her var det et number med en decimal places. Yes, og da nei, han har fortsatt funnet ut at det er dato her da. Ja, for nå kommer jeg til en datoen tilbake til tall. Glem det, vi går inn igjen. Altså Excel er et helt forferdelig produkt. Vi ser om jeg klarer det der. Altså, kan jeg få tro at dette her plutselig skal bli en dato? Det gjør han automatisk. Sant? Altså, det er sånn, gi meg et tall, og hvis det er mellom 1 og 31, oi, det er en dag, sant? Jeg har vært med på det tullet her før, og så skal vi se, nå skal vi forsøke, en format cells. Vi tar, vi skal ha, har ikke vi... Nei, det, vi skal ha fixed number, men det hadde ikke de her da, general. Nei, det gikk ikke bra. Jeg finner en løsning en eller annen gang, men jeg har jo funnet en løsning på den gang før. Det falt det greit, for det oppfatter han som årstall. La oss delete de der først. Nå skriver vi to der. Ja, så når jeg omgjør den til number, så han klarer ikke å ta den datoen tilbake til 29, som hadde vært rimelig da. Da sier han, oi, det her er 29.6.2001 eller annet, og det blir sånn og sånn som number. Nå synes jeg at noen av dere har kommet med et forslag her til hva vi skal gjøre.
Ja, vent litt. Vi kan forsøke til tekst. Nei. Det gikk ikke. Masse enn du har. Nå er vi tilbake der vi var, sant? Og vi har 29. mars. Og så forsøker vi. Nå bare tar vi den. Form et cells. Jeg tror det var tekst jeg brukte. Nei. det ser ut som at jeg har lavet custom eller til. Hva? Du hører ikke på en nyen på datoren. Du går på format der. Der er det så custom. Oi, vent litt. Nei. Vent litt. Nei. Nei, jeg kan si til Inge Espelid, altså, nei, det gjorde vi på forhånd, men jeg har klart å gjøre det her en gang, altså, men jeg husker ikke hva jeg gjorde nå. Problemet er at han har oppfattet dette her som en dato en gang i tidene, og det er det umulig å komme vekk fra. Men jeg har altså klart det en annen gang, men jeg husker ikke hva jeg gjorde. Men altså, er dere enige at Excel er et dumt program? Det er jo ingen mening som 32 der, og så plutselig. Da bør man forstå at dette er tallformat. Denne automatikken, den, altså... Av og til automatikk, right? Men her er et godt eksempel på automatikk er idiotisk. Vi bruker masse tid på å finne ut... Sånn? I stedet for hvis du ville ha dato, så kunne du sagt date. Men nå er det ikke her dato, altså. Så Nei, jeg skal tenke på det her til en annen gang, så skal jeg finne en løsning, altså, men det er... Ja, godt. Men når du ser på midten på skjermen, står det customer på en sånn oppover til høyre nå? Til høyre på skjermen? Ja. Litt. Custom? Nei, så customer ikke noe der, det kan jo være det her. Du må begynne med, nei. Jo, det, altså vi får det tilbake til number, men vi får ikke tilbake til det, sant? Altså det han har gjort, han har sagt at 29, det er en dag. 29,06, det er 29. juni. Så skriver han 29. juni, men når vi da går tilbake, så sier han 29. juni, og det skal han, vil han ha Kai ha som tall. Skal vi se, jo, hvis vi går tilbake til tidenes morgen, og regner ut så mange, så blir det 41.000. Så det her er et eksempel på hva dere aldri skal gjøre. Aldri legge inn automatikk er fantastisk, men da skal vi automatikk som virker i 100% av tilfellet. Dette her er altså tåpelig. Men jeg skal finne ut av det her til neste gang, og så skal vi ha en forklaring på hva vi skal gjøre i sånne tilfeller, for det her er jo et problem. Problemet er altså at han oppfatter automatisk, ja, men det er mulig du kan, ja, nå er jeg ikke så god i denne Excel 2010, men du kan skru av denne der idiotiske koblingen der altså. Et lite forsøk før vi gir oss helt i fortvilelsen. Det er sånn med programmering at ved gode verktøy så kan du gjøre veldig mye på kort tid. Men du kan også gjøre forferdelig lite på veldig lang tid. Skal vi se, da skal vi ha Note. Det her er en virtuell maskin jeg satt opp i går. Så, se, det blir det. Programs, accessories, notepad. Det her er siste forsøk. Ha, jeg trodde at alt var datoer da, så det var jo veldig greit. Nei, det går ikke an. Ja, jeg kan høre meg. Jeg har fått det til før. Det er et eller annet trikk du gjør når du har en sånn idiotisk Excel-tabell, altså, og får slått av denne der konvertering til dato, men ja. Men som sagt, her fikk vi det inn.
Flott. Her er bare tall, og ingen datoer. Jeg ser forresten at jeg har fått decimal komma her, det skal vi huske å sette opp. Så jeg skal fortelle dere hva dere gjør det her etter hvert. Men så beregn prisprogrammet vårt som vi så på. Det har da et felt, tekstfelt, der prisen, et komboboks. Og hvis vi skal lære å sette opp den komboboksen, så kan vi gjøre det på nytt igjen nå. Vi kan sette opp en ny. Vi klikker på komboboks-symbolet som er der. Og komboboksene er absolutt fantastisk, fordi at de er veldig brukervennlige og kan brukes til allting. Yes, I want the combo box to get the value from another table query. Next. Prisindex. Next. Og index. Yes. Next. Sorter på å. Next. Kjempebra. Next. When you select a row in the combo box, you can store a value from that row in your database, vi vil store index. Finish. Og da har vi fått den combo boxen som vi hadde der oppe. 1928 står der. Men hvilken verdi ligger i boksen innerst inne? Indeksen på 1928. For det var vår bone color. Det er akkurat det vi har. En verdi til brukeren, du har valgt 1928. En annen verdi på programmet. Nå går vi på view, så ser vi her på data, bone column er 2. Og hvis vi vil begrense oss til listen, som er naturlig her, så skriver vi yes der, men det har denne der wizarden aldri gjort for oss. Og hvis vi vil låse verdiene, hvilket vi veldig skredden vil, så skriver vi yes der, men det vil vi ikke. Og resten her er bare format. Bakgrunnsfarge og bla bla bla, som ikke vi bryr oss om. Så har du eventer, og en klikk event, og before update, og after update, og alt det vi snakker om. Så kombobokser er fantastiske. Er det flere spørsmål til det, eller skal vi si at det er greit? Det er selvfølgelig, jeg innser at problemet her er å finne den formen. Og hvis vi er veldig gode matematikere, så skriver jeg ned i full fart. Men siden vi ikke er det, de fleste av oss, så må vi eksperimentere. Og da er det snakk om nytt sånn videregående skolematematikk. Og så er det også snakk om å tilpasse og vurdere og se om det virker, og hvorfor får vi den feil, og så videre. Og selvfølgelig, som i all programmering, så har vi en kjerneoppgave, og det er her å finne formelen. Vi har en del omliggende greier, det å lage skjema og komboboksene, det er greit. Og så har vi det der helvede stille, å få inn disse dataene på riktig form, via Excel og andre produkter. Men det er en måte å gjøre det på, det er, og det er skru av denne der datogreien til Excel. Men altså, vi kan være enige om at Excel gjør to store tabber. Tabbe 1, aldri gå ut fra at du forstår noe. Dataprogrammer skal si til seg selv, jeg er dum. Og derfor skal de aldri ta initiativet. De skal bare gjøre det de blir bedt om. Og det å si at 29.06 er en dato, den er ganske sterkt. For 29.06 finnes i veldig mange andre sammenhenger. Det er jo ikke engang riktig datoformat, for det er til og med satt opp med komma den der, så 29,06 er jo også, hadde det vært 29.06.13, så kunne vi begynne å tenke, ok, det høres ut som en dato, men å si at 29,06 er en dato, det er ganske sterkt. For det er ikke en dato. Og så er feil nummer 2, greit nok, hvis det er gjort tabbe nummer 1, så må vi i hvert fall når vi konverterer, så må vi gå tilbake til det var opprinnelig før jeg selv begynte å blande seg inn, og de gjorde det heller ikke. Så skal du forvirre brukerne dine, så legg inn automatikk. Jeg har på med masse programmer der hele tiden har vært, og jobben har vært, ikke å få gjort jobben denne greien, men det har vært å lure programmet til å gjøre det sånn som vi vil gjøre det.
Så når jeg får en ny versjon av Word, hvilket jeg ikke får, for jeg er så veldig glad i den 2003-versjonen, men beholder jeg fortsatt, så skrur jeg av all automatikk. Det er det første jeg gjør, sånn automatic bullet list og hele skiten kutter ut. Fordi at det virker i noen tilfeller, og da sparer du 10 sekunder, og kjempefint. Mens i andre tilfeller så gjør du sånne problemer som her, og så bruker vi en halvtime, en time på å løse problemet. Så summen av sånn automatikk som bare virker av og til, den er marginal. Og vi kan sammenligne litt med biler. I gamle dager så startet de bilen med en sveiv. Og det var eneste måten å starte på. Så fikk man tenning og startmotor, men fortsatt hadde man sveiv. Hvorfor det? Jo, for da ofte bilen ikke virket. Men i dag så har ingen biler sveiv lenger. Jeg kjøpte min første Lada hadde sveiv. Og da lo folk rått. Jeg viste de sveiven. Men så kom vi ned i Divedal, det var minus 30. Og den Citroenen til kompisen min ville jo ikke starte. Det ville ikke Ladaen heller, men jeg gikk ut og så sveivet rundt 2 ganger. Og så gikk jeg inn og startet startmotoren da startet. Så kunne jeg slepe Citroenen ut av Divedal. Så poenget er at skal du ha automatikk, så må det virke alltid. Så helt gjør den at jeg fjerner sveiven på moderne motorer, for de virker alltid eller nesten alltid. Så ofte at du ikke trenger den backupen. Greit, nå skal vi over til et annet system. Nå virker pinnen denne her. Men det er mulig at det er noe sånn timeout her. Det er også litt sånn nist. Timeout. Hvis det var det som skjedde i sted her, når man droppet ut. Du skal gi en advarsel på skjermen. Så bruker han vet hva det er. Men vi håper det var noe annet. Vi skal se på vareopptelling. Og se en ting til. Hvis dere har ideer til programmer vi skal lage, så kan vi komme med de. Skal vi se hva vi klarer. Vi kan i hvert fall diskutere programmet. Jeg garanterer ikke vi skal lage det. Men har dere ideer til sånne programoppgaver, skal vi se om vi klarer å ta det i fellesskap. Så kan dere få hele gjengen til å lage et program. Så kan dere ta det etterpå, så kan dere selge det. Bygge et firma rundt programmet. Nei, ikke sikkert vi lager så store ting. Men altså, har dere ideer til programmer, enkle programmer, så skal vi se om vi klarer å løse det her online. Ok, vareopptelling. Vi skal vite hva vi har solgt hver måned. Vi har en tabell med solgte varer eller leveringer. Vi har varenavn, dato og antall. Vare oppgis av bruker, altså for eksempel han oppgir en vare. Og så skal vi lage en oversikt over hva som er solgt hver måned for et gitt år. Og resultatet legges i en tabellresultat med måned 1-12 og antall. Så her skal vi arbeide med matriser eller tabeller inne i det vi har gjort før, det er tabellen, men vi skal også arbeide med der, matriser er ei. Hvis jeg skriver dim antall måneder og ikke det der, da har jeg laget en verdi, en variabel, som kan inneholde en long, et stort tall. Skriver jeg 1-12, så har jeg laget 12 variabler. Det er veldig effektivt. Jeg trenger en variabel per måned. Jeg kunne deklarert januar, februar, mars, as long, hele greien, men det gidder ikke jeg. Jeg skriver heller antall i hver måned. Lager 12 stykker i one go. Ok, hvordan skal jeg finne den februar? Jo, da skriver jeg antall måned 2. Hvordan skal jeg finne januar? Skriver antall måned parentes 1. Så hvis jeg hadde vært så kørket om at jeg skrev januar, februar, mars, lagt en variabel 5 måneder, så ville jeg 1 måtte skrive 12 variabler i stedet for 1. I tillegg så måtte jeg nede i programmet ha store problemer med å finne ut om denne her verdien skulle være til januar eller februar. Så dette er effektivt. Skal vi se, jeg tenkte, det er så dumt at jeg må sitte meg ned, men jeg kunne brukt denne her. Det blir kanskje videoen noe bedre, selv om da skjermen står der nede.
Ja, så har vi musen et eller annet sted borte i horisonten her. Vi forsøker det her nå. Yes! Mer hadde ikke å si om det. Vi går der. Tables. Leveringer. Gjett hvor jeg stjålte herfra. Fra turbokforlaget vårt. Det er leveringer over en del tider. Varene våre er bøker, antall levert, dato og tid. Så da har vi noen data å jobbe med. Så den tabellen tok jeg så opprettet, bok antall dato, og så kopierte jeg inn fra det aksessprogrammet som kjører regnskapssystemet for turbokforlaget. Det er ganske greit. Jeg lagde forresten, jeg var litt tungvind for det, men 2003 og 2010 er to forskjellige maskiner, så jeg lagde en Excel-fil, men den fant ikke på å omgjøre noen dato. Yes. Er oppgaven forstått? Altså, vi skal, hva skal vi bruke den oppgi? Bare navn. Turbok Trondheim. Kan oppgi et år. 2012. Og så skal vi vise en månedsstatistikk over leveringene i 2012. Det vi skal ha ut, så resultatet, det den her. Det ser sånn ut. I januar var det 0. 0 her i februar. 34 i mars. 48 i april. Og så videre. Nå er selvfølgelig den litt skittig som brukermessig, for det burde stått hva slags bok det var, hva slags år det var, selvfølgelig. Men vi glemmer det i første omgang. Ja, da skal vi programmere. Da trenger vi et felt for år. Og vi kan gjøre det enkelt først. Altså, da skriver vi velg å, og den kaller vi tekst. Og så skal vi ha stor bokstav, å. Yes. Nå kan dere selvfølgelig si, dette her burde vært en komboboks over alle årene vi har i tabellen. Men skitt ut. Vi sier at hvis du velger et år som ikke er sant til 2014, så får du 0, 0, 0, 0, og det stemmer jo det. Vi har ikke levert noe. Velger du 1972, så er det greit. Vi har ikke levert noe da heller. Så vi kan forlange, det er en viss brukermessig side. Du får jo bare et resultat. Og så bruker du ut på hvorfor var det 0, og svarer det 0 fordi vi ikke leverte noe det året. Så skal vi velge produkt. Og da er det vel rimelig at vi bruker en komboboks. Yes, we want to get the values from another table. Og det må være for leveringer. Det andre er jo resultatet vårt. Bok er det eneste vi skal ha. Vi sorterer på bok. Ja. Her har vi et problem. På samme boken forekommer mange ganger leveringstabellen. Og det ser ikke ut som denne klarer, så vi bare får sette. Ok, det får felt i bok. Problemet vårt, hvis vi nå går i vanlig view. Du kan jo selvfølgelig velge noe annet her nede. Men vi ser at det er lite hensiktsmessig. Det han gjør da, er at han tar alle bøker som finnes i leveringer og legger de inn i komboboksen. Hvorfor gikk dette bra i sted med indeksen vår? Jo, for da var det bare én rekord per årstall. Det gikk kjempefint. Det gjorde det også med denne globale oppvarmingen, sant? 1772 og 1773. Men nå har vi problemet at vi har masse like navn.
Da må vi gjøre noe smart. Vi må se på data her. Og da går jeg på select statementene. Og her står det at vi skal ta med bok. Og det virker jo fint. Men vi får da, hvis vi ser på design view, alle bøkene. Det her er veldig fikst. Nå er jeg i den query-bilden. Og vi skal etter hvert lære å lage sånne forespørsler mot databaser. Men denne her er visuell, sånn at du kan dra ting derfra ned, sånn som vi har gjort flere ganger før. Du kan sette sortering og sånne ting. Og du kan også se på resultatet. Hvordan virker denne her? Jeg går bort og trykker på view. Og så er jeg pokker til fortsatt det disse her er på mange sånne romstalsbøker her. Men i view her så er noe smart. SQL view. Ha! Der får vi se den setningen som er resultatet av det bildet. Altså vi har denne visuelle query-bilderen. Vi lager en query der. Dette er resultatet. Select leveringer sin bok. Den her er setter alltid navnet på tabellen foran. Vi skrev bok, men vi mente egentlig leveringer sin bok, for den tabellen vi hadde oppe. Fra leveringer, og det er bare leveringer sin bok. Greit. Det vi må gjøre nå, nå må vi programmere SQL, men det er ikke noe nytt, for det har vi gjort før. Vi har masse sånne select statement inne i det bare programmet vårt. Det her forresten, det gir jo et tips. Hvis dere synes det er vanskelig å lage en kompleks select-setning i Visual Basic, så kan du gå inn i den query-bilderen, lage den der, se på den, kopiere med den, og ta den med inn i VBA-programmet og slippe den inn der. Så har den holdt orden på disse kommaene og hele skiten. Problemet er at de setter på masse ekstra tegn, så den kan bli litt uleselig da. Nå skal jeg forsøke å skrive ordet distinct her. Hva betyr distinct? Jo, det betyr distinct, entydig. Skal vi se om det hjelper? Ja. Da har vi løst problemet vårt. Kunne dere vite det? Nei. Kunne jeg vite det? Ja. Det har jeg gjort det før. Da har vi løst det problemet. Og så må vi ha den knappen som skal gjøre hele jobben. Hvis jeg klarte å skrive det her rett en gang, så vil jeg være veldig fornøyd med meg selv. Oversikt, det er så mørkt og statur her, så er jo knapt det også. Yes! Og så må vi ha en navn på den. Og det er der vi kan teste navnet. Kom oversikt! Ja! Og så må vi ha en event. Det er vår gode gamle on-click. Og der har vi den. Hva skal den gjøre? Den skal lese leveringsfilen. Få den aktuelle bok. Få det aktuelle år. Det er en select statement. Den fikser vi lett. Så skal vi finne hva som måned det er. Og hvis det er februar, skal vi telle opp antallet i februar. Og hvis det er mars, skal vi telle opp i mars, og så videre. Men vi har lest hele filen, så skal vi ta resultatet vårt og skrive det på den filen som heter månedsresultat, 1-12. Det gjør vi i neste time. Ta pause nå. Og så skal jeg forsøke å få til denne der greien.